Ja, vi var på den her før vi avslutta forrige time. Vi hadde den modellen her. Vi hadde den relasjonen her mellom de her variablene. Og vi hadde valgt den her setten som var investering per på individuelt nivå, som den her instrumentet. Og det er det man kan gjøre med den type, når man har den type relasjoner, kan alltid velge den her variabelen som ikke inngår i den modellen man prøver å forklare som et instrument. Så at vi har den her instrumentvariabel estimatoren på den formen her. Vi kan sette inn for de her settene og x-ene for å se hva det faktisk her det her blir. Så t lik 1 til store t. Z-en er jo da en 1 og så en z2t. X-en er jo da samme 1 og så er det x2t invers. Og så er det t er lik 1 til store t. 1 z2t i t. Og uten at vi går og regner ut helt spesifikt, så det er ikke veldig vanskelig når man vet hvordan man ganger sammen vektorer og så videre. Men vi kan i hvert fall finne at beta 2, som er den vi faktisk er interessert i her, med den her instrumentvariabelestimatoren, den vil være, tar vi for gitt at alle summetegnene går fra t lik 1 til store t. Den er z2t minus z i t minus y, og z2t minus z og x2t minus x. Ja, altså Z2, X2. Der er det her gjennomsnittet, eller den middelverdien. Og det er da den her beta-estimatoren. Og hvis vi begynner å se hva det faktisk står her, bruker den kjennskapen vi har om statistikk og så videre, så vi kan jo godt dele på 1 over t da, både opp og ned, bare for at det gjør det enklere å se. Og så vi gjør det på her, tenker jeg. Så vi slipper å skrive opp alt på nytt igjen. Så det er jo det samme som den empiriske kovariansen mellom z og y over den empiriske kovariansen mellom x2 og z2. Så det vil da være kovariansen z2t og yt. Kovariansen z2t x2t. Igjen så er det her den empiriske, så er det et estimat. Men i alle fall, så i bunn og grunn så skal det være den kovariansen med instrumentet, med den variabelen vi kjører regresjonen på, og kovariansen med instrumentet og den her endogene variabelen som gir den her estimatet for beta. Og det er litt nå vi ser at det kan være problematisk dersom den her kovariansen mellom instrumentet og den faktisk variabelen vi bruker instrumentet for er lav, så vil det her uttrykket bli, si at den går mot null da, så blir jo det her uttrykket veldig, det vil bli veldig stort for eksempel, og bli
veldig rart, og det mye av dere resultatene vi har sett på bakgrunnen av det her, det holder litt noe mer. Så det må være obs på når man velger instrument, at det må være godt korrelert med den her variabelen du velger instrument for. I det tilfellet her så er det ikke noe problem, men på det generelle problemet, blant annet det problemet vi så på i forrige time, så er det kan det være et stort problem. Så det var litt om akkurat den modellen og litt hvordan den her betaen ser ut. Så og dersom du har lav korrelasjon eller kovarians mellom de her instrumentet og den variabelen, så har du det som kalles svake instrumenter, og da dett hele modellen din sammen, og de resultatene du har, det gir ikke så mye mening da. Så vi kan ta bort det her, og nå blir det litt tilbake til det vi så på i forrige time. Vi har den vanlige modellen her, den vi har sett på hele veien. Nå antar vi bare at vi har én endogen regressor, X2i. Og, vi velger et instrument, Z2i, som har den, jeg trenger ikke så transponert der, men som, i hvert fall som ikke er korrelert med det feilede. Og da gjør vi en regresjon på den her reduserte formen som det kalles, som vi så på i forrige time, på den S-en vi regresserte på da, der vi kjører en regresjon på den her endogene variabelen på den her du har her, pluss den her vektoren med instrumenter. Og du vil ha et feilled der og da, som vi satt noen betingelser på i forrige time. Så ja, gitt at den her pi-2-en, nå skal ikke den her være en vektor noe mer egentlig, siden vi sa det var 1. Men igjen, det er helt generalisert at det kan være en vektor. For enkelhetens skyld så antar vi at den er en skalar her, da, så da skal egentlig ikke det være en vektor, ikke det er en vektor. Men i hvert fall dersom pi 2 er 0, så er jo ikke noe forklaring av denne instrumentet. Det gir ikke noe forklaring om den endogene variabelen. Og du vil i alle fall få et inkonsistent estimat ved denne instrumentvariabel-estimatoren. Så det vi gjør, som sagt, vi kjører en regresjon på det her, det vi har tenkt som er instrumentvariabelene. Det er jo det vi har, hvis vi går tilbake. Det er det vi har gjort her. Ikke sant, vi hadde noen instrumenter, vi kjører på i de instrumentene her og får dem for erfaring. Pluss dem vi ikke hadde instrumenter for, pluss instrumentet for antall år med utdanning. Og som sagt, vi ser på at det er at den betaen, eller den pien, ikke er 0. Pien for om du var for det instrumentet i tilfellet her, var jo 0,347. Den var signifikant ulik 0, så det vil være i alle fall en viss forklaringsgrad her. Og i tillegg så det er noen sånne her tommelfingerregler man kan basere seg på. Vi skal ikke gå veldig mye inn i det. Det er litt teknisk, men vi kan bare skrive det opp da, at dersom den her F-statistikken, den man leser ut herifra, sånn generelt sett, dersom den er større enn 10, så har man ikke svake instrumenter. Det er det som er som en tommelfingerregel. Og her det sier jo at vi ikke har det her, men likevel så får vi jo litt merkelige resultat som vi kan argumentere både for og imot
Så igjen så blir det litt opp til det blir litt opp til, til tolkningen til den som, som gjør det rett og slett også, om, om hva man skal gjøre. Yes, da har vi sett på det med svake instrumenter, og det er jo generelt et stort problem når man, når man bruker denne instrumentvariabelestimatoren. Det er ikke enkelt å finne, og det er ikke gitt at de er gode. Så alltid ha det i bakhodet når man benytter seg av det. Da skal vi gå videre til det vi skal bruke, håper vi rekker å bli ferdig med det. Det vi skal bruke resten av timen på, som heter generaliserte momenters metode, eller GMM. Og vi skal, skal bruke, bruke den. Vi, når vi har sett på estimering tidligere, så har vi hatt litt både med en OLS og og instrumentvariabelestimatoren, så har det vært en del restriksjoner. Vi har sett på lineære modeller i parametrene, og så videre. Denne GMM er en helt generisk metode for at vi skal estimere parametrene i en statistisk modell. Og igjen, det som vi har sett på litt tidligere, så er det de momentbetingelsene som er utgangspunktet for denne estimatoren. Og det er det vi baserer oss på. Og de betingelsene, sånn som vi har sett tidligere, så er det de typer vi at epsilon x skal være lik null og så videre, forventningen av det. Og da har det vært linjært i parametrene. Det er ikke noe krav lenger nå. Det kan godt være ikke linjært, som gjør det plutselig litt mer komplisert, men også en mye mer generell estimeringsteknikk enn det vi har sett på tidligere. Veldig mange av de estimatorene vi har, ja, så å si alt det vi har sett på hittil, i alle fall i det jeg har hatt, det er, kan man se på som spesialtilfelle av denne GMM-estimatoren. Så vi skal bare begynne med den, og vi skal presentere den, og så tenkte jeg vi skulle ta en del eksempler på hvordan man kan finne denne estimatoren på forskjellige problemer. Det mangler en parentes. Men sånn generelt, så har vi, så er det her vi har. Vi har momentbetingelser som skal være lik null. Vi har R av dem. F er en vektorfunksjon med R-elementer. Vi skal se litt på det, vil jo litt på det etterpå, hvordan det her blir i de tilfellene vi har sett på tidligere og litt sånn. Theta, det er jo den parametervektoren. I de regresjonsmodellene vil jo det være snakk om beta-vektoren, altså de regresjonsparametrene. Men i det her så er det helt generelt, man kan jo lage seg masse andre modeller som ikke er linjære. WT, det er en vektor med observasjoner, som er eksogen eller endogen. Det er helt opp til hvordan det her er konstruert. Og til slutt så er sett til en vektor med instrumenter i det her. Jeg tror jeg har kuttet ut at det er feit skrift på den biten her på vektorer, for at alt her er vektorer, så jeg droppet det akkurat i den biten her. Så det vi har sett på tidligere, det er at vi bruker de her momentbetingelsene og ser på hva faktisk vi får i samplet vi har, eller datasettet vi har. Så vi lager denne GT-funksjonen av parameteren,
som en funksjon av de her igjen de observerer observasjonene og de her instrumentene og den her parametervektoren theta. Igjen, vi trenger minst like mange ligninger som vi har ukjente parametre for å få en estimator. Selvfølgelig har vi for få ligninger, så har vi da er det underdeterminert. Vi har uendelig mange løsninger som regel, og vi får ikke noe resultat. Har vi like mange, så kan jo hende at man kan løse det helt analytisk og få resultatet ut. Det er det som kalles momentmetoden, altså bare MM. Og i det tilfellet der du har flere momenter enn variabler, så har du det som kalles generaliserte momenters metode, eller GMM. Og da må man begynne å bruke numeriske teknikker som vi ikke skal snakke om i det kurset her. Det tar IVUS seg om, IVUS seg av, og vi slipper å bry oss noe mer om det. Som sagt, R er lik K, altså i det tilfellet vi hadde der vi hadde like mange ligninger, får vi momentmetodeestimatoren, og R er større enn K, så får vi GMM. Og vi skal, tror vi skal slå av den her, så vi kan bruke hele tavla. Vi skal gå gjennom en del eksempler som illustrerer hvordan vi kan her, hvordan vi kan finne den her GMM-estimatoren for forskjellige type modeller, og da satse på å få litt forståelse ut ifra det. Er ikke noe tavlelys, er det ja, er det bare greit. Vi klarer oss uten det sikkert. Men i alle fall, vi starter med å lage den her MM-estimatoren, eller momentmetodeestimator, for gjennomsnittet, rett og slett. Vi har YT da, som trekkes fra en populasjon eller en fordeling med forventning my null. Så det er den vi skal prøve å finne. Så vi må lage da den her momentfunksjonen, den g-en. Så vi har en eller annen g av my null som vi skal generere de her momentene. Som sagt, vi har én ukjent. Vi trenger minst ett moment. Og siden vi skal da se på momentmetode, så er det snakk om ett moment her da. Og da trenger vi ett instrument, og vi bruker instrumentet 1, rett og slett. Men i alle fall, som er av en funksjon yt og my null. Og da er det greit å bare sette vi ønsker at forventningen den her minus den ekte forventningen den skal være lik null. Det er momentbetingelsen vår i det tilfellet her. Det betyr jo at den her funksjonen her, den er jo rett og slett f av yt my null, den er jo yt minus my null, som er rett og slett den modellen om man vil det, eller det er betingelsen man setter på den. Og da, hvis vi har observasjoner, si at vi har
store T antal observasjoner av Y, så kan vi lage en estimator på, basert på det vi har observert. Da husker vi at den her GT, T-en er jo antall observasjoner vi faktisk har hatt, som en funksjon av estimatet vårt. Så vet vi at momentbetingelsen vår er at det skal være summa fra 1 til store T. Den funksjonen y av t minus det estimatet skal være lik 0. Det er momentbetingelsen vi har på den ene variabelen som vi skal finne. Og da er det rimelig rett fram å løse ut for den her my hat. Vi summerer den fra 1 til t. Altså t my hat deler på t og flytter den over. Og vi får at my hat, det var veldig langt ned, mm i det tilfellet her, vil bli 1 over t, summa t lik 1, t, y, t. Den der håper jeg dere har sett før. Det bør jo ikke komme som noen overraskelse at estimatet for gjennomsnittet er faktisk det empiriske gjennomsnittet av observasjonene. Men igjen så sier det at den her, nå har vi brukt den her GMM-tankegangen for å faktisk komme fram til den her estimatoren for gjennomsnittet. Så det er et spesialtilfelle igjen av den her estimatoren. Det var det eksempelet. Vi skal ta litt flere eksempler. Vi skal se litt relasjon til det vi har gjort tidligere i kurset, hvordan det kan ses på som spesialtilfeller av det her. Som sagt, det her er helt generelt i motsetning til det vi har sett på tidligere. De her funksjonene trenger ikke være lineære i parametrene eller noe som helst. Det som var et krav tidligere. Så det her er mye mer generelt enn de estimatet OLS og instrumentvariabel-estimatoren som vil være spesialtilfeller av det her. Men i alle fall, hvis jeg er tilbake på den her vanlige linjærregresjonsmodellen, der vi har den gode gamle betingelsen om at de her er exogen, altså at epsilon t gitt x t er lik 0. De må ikke påvirke av noen måte dem. Og da kan vi sette opp denne momentfunksjonen, eller hva vi skal kalle det, for den sanne parameteren. Vi kan kalle den beta, ja vi står bare som beta her, så vi kaller den det. Så altså at vi har denne g-en av beta, som er denne momentfunksjonen. Den er forventningen til x til epsilon t. Og som vi kjenner fra før, så blir det her x til y til minus x til transponert beta. Og det er kravet at det skal være null. Og da hopper vi like greit over til den her empiriske versjonen, når vi skal faktisk finne den her estimatoren. Da hadde vi, dersom vi har t observasjoner, og som en funksjon av den her
estimatet. Så har vi igjen det gjennomsnittet da. Så ut som ikke. Det ser bedre ut. Igjen, vi summerer fra t lik 1 til store t. Det vi dropper å ha med indeksene på de her summetegnene. Yt minus x t transponert beta hatt. Og da skal vi begynne å løse ut for beta hatt, som er igjen rimelig rett frem. Vi deler opp den her i 1 over t summa xt gange yt, og så minus 1 over t summa xt xt transponert, xt xt transponert, beta hatt, og det skal være lik null. Det er det vi har satt som betingelse. Og nå når vi har like mange momentbetingelser som vi har ukjente, det er kun beta som er ukjent. Det er jo da en vektor, ikke sant? Kanskje med k ukjente. Men det her er jo også k-ligninger i seg selv. For vi har det er k, det blir en vektor der, ikke sant? Så det er k-ligninger som skal være lik null i det tilfellet her. Og da er det bare å snu på det her. Vi flytter det her over, eller vi kan gange med t først, og så gange inn med den inverse av den her, og da får vi noe som bør være se kjent ut. Da håper jeg i alle fall at det er kjent. Summa x t x t transponert invers. Summa x t y t. Som igjen er OLS. Akkurat den samme estimatoren som OLS. Og det er jo ikke så rart. De bygger litt på det samme. Men her finner vi den rett fra den generaliserte momentmetoden. Så da har vi den for det tilfellet her. Vi skal ta noen flere eksempler for å illustrere den her litt, hvordan man lager estimatorer med den her metoden. Og i alle fall når det er såpass enkle eksempler som det her, så er det ikke veldig vanskelig. Som nevnt, det her er jo bare den her MM-estimatoren. Når man begynner å se på GMM, så da får man ikke ut sånne fine svar som det her. Da blir det numeriske resultater som vil være det man ender opp med. Så det gjør man da på en datamaskin dersom man ikke har fritidsproblemer og sitter og itererer seg fram for hånd. Det blir forferdelig. Ja, vi skal gå enda et steg videre med denne GMM-estimatoren, og så skal vi igjen se på noe som er rimelig kjent. X1t transponert beta pluss X2t transponert gamma pluss en eller annen epsilon t. Så nå vet dere sikkert hva jeg skal si om denne. De her de er eksogen, de her er endogen. Så vi har noen betingelser her. Vi har at x1t epsilon t, den er null. Men x2t epsilon t, det er jo ikke lik null.
Så vi trenger noe mer. For nå har vi jo, hvis vi sier at vi har k antall ukjente, altså summen av ukjente i beta og gamma er k, og vi har k1 av dem i beta, så den er k1 pluss k2 av dem i gamma, så har vi jo nå kun k1-ligninger for å finne k ukjente. Og det blir jo for lite. Da finnes det uendelig mange like gode resultat, så det her gir ikke noe mening å prøve seg på. Så det vi må gjøre, selvfølgelig, det er jo å finne et sett med instrumenter igjen. Så vi kan bare sette opp, vi har den der theta-vektoren, som er den der vektoren med ukjente. Den er jo beta og gamma. Og så finner vi en sånn her vektor med instrumenter, som ja, vi kan kalle den Z2T. Så vi har at E Z2T, epsilon T, det er lik null. Og dersom vi kaller den her, vi kaller Z T da, det tar en transponert, det er X1 T sammen med den her Z2 T transponert, altså de eksogene observasjonene pluss de her instrumentene. Så da kan vi begynne å sette opp en her sånn momentbetingelse for den her theta-vektoren med ukjente. Så vi har g av theta. Det er forventning. Kan vi kalle den x1 av t eller i eller t. Epsilon T og E Z2T Z2T Epsilon T. Hvis vi ser, det her er jo samme som ZT egentlig, så det her blir jo forventninger av ZT Epsilon T, og det skal være lik null. Det er jo det vi har satt hele veien. Og igjen, vi kan jo sette inn her for epsilon i forhold til modellen vi har bortpå her. Men i alle fall så, dersom vi begynner vi ser på den her empiriske, så har vi at igjen summa fra 1 til t. Vi kan skrive noe hvis det ikke er det. Og vi har yt minus det vil jo bli XT, det har jeg ikke skrevet opp hva den er da, men det blir jo den her XT transponert, det er jo X1T transponert og X2T transponert, og minus XT transponert, gamma hat, som er de her momentbetingelsene i det vi har observert. Så det er her vi må bruke når vi skal faktisk skal estimere den parametervektoren
theta i tilfellet her. Hvis dere klarer å lese det så langt ned, så blir det her theta hat mm. Det vil være summen ZT x T transponert invers summen ZT i YT, som igjen bør være kjent, som er theta hat instrumentvariabel estimatoren. Nå har vi utledet tre estimatorer for tre forskjellige ting vi prøver å modellere med bakgrunn i denne GMM-metodikken. Og selvfølgelig, det kan gjøres mye mer komplekst og vanskelig enn det her. Dette er tre rimelig enkle eksempler, sånn hvis man begynner å se på det. Det er helt analogt til det vi har gjort tidligere med denne momentestimatoren. Og denne momentestimatoren, så er det OLS-estimatoren og instrumentvariabel-estimatoren. Og selvfølgelig det gjennomsnittet. Det kan jo også finnes med minste kvadraters metode og andre metoder igjen for å finne estimatorer. Jeg tror ikke vi skal gå noe videre inn på hvordan denne GMM-estimatoren oppføre seg, hvordan den går mot en normalfordeling i fordeling og så videre. Det tror jeg vi, selvfølgelig er det noen som er interessert i det, så les det i boka, og hvis dere har spørsmål, så skal jeg svare på det. Men vi trenger ikke å se noe mer på det. Igjen, så kan det notere dere at denne her, dessverre denne her, og har litt de samme svakhetene som den instrumentvariabel-estimatoren. At ved svake instrumenter så kan du få dårlige resultater. Du får ikke riktig fordeling på estimatoren din i forhold til de asymptotiske resultatene. Så du kan dra feil konklusjoner på bakgrunn av det. Og det som egentlig skulle ha vært på tirsdag nå da, som blir utsatt en uke til tirsdagen etter det, jeg er bort, så det blir han Per Bjørte som tar forelesning i neste uke. Vi skulle egentlig ha det som heter maximum likelihood i neste uke, men som sagt, om to uker så blir det. Og da blir det litt. Det er jo igjen en måte for å finne de her parametrene, lage estimatorer. Men som, nå skal jeg ikke begynne å gi min sånn personlige mening rundt det hele, men vi skal se at det nok ikke, har nok ikke samme svakhetene som vi har sett på tidligere her. Vi skal også bruke det til å utlede en del tester, og sånn som vi bruker når vi validerer modeller og så videre, som er av interesse. Og det, jeg tror det som står i boka er ganske, ganske komplisert når det kommer til maximum likelihood, men vi skal gjøre det rimelig enkelt. Som sagt, når vi har sett på denne GMM-estimatoren, så har jeg kuttet at alt det som det handler om de asymptotiske resultatene og så videre, og så får vi ta det heller som gitt, at dersom du har en velspesifisert modell, du har altså instrumenter og modellen din, alt stemmer, så er selvfølgelig denne GMM-estimatoren, den er bra, og den gir deg forventningsrette estimater og så videre, og minst varians på estimatene og ja. Så det står vel et eksempel i boka
med en ikke-linjær funktion også på den her GMM-estimatoren. Jeg tror den starter med det eksempelet. Jeg hadde egentlig tenkt at vi skulle ta det litt grundig mot slutten av timen i dag, men jeg ser det er 3 minutter igjen, så det tror jeg vi ikke rekker. Så hvis noen har noen spørsmål til det, hvis dere ser gjennom, så kan jeg sikkert svare på det i morgen, hvis dere ønsker det, eller senere. Men det er jo for å illustrere at dette er helt generelt. Vi krever ikke lenger at denne funksjonen er linjær i parametrene. Så det var det vi hadde om GMM. Og da tror jeg vi sier takk for i dag. Og så